God morgen dere, og velkommen til en ny vlogg. Min første vlogg egentlig, altså jeg har hatt en vlogg for, ja, lenge siden. Jeg skal også prøve en ny frisør i dag. Jeg har tidligere nå reist til Oslo et par ganger, men det blir liksom så veldig mye styr og buss og tid og bæh. Fant jeg ut at det er like greit å bare ta det i Hønefoss og prøve der. Jeg skal nå møte Stina om en halvtime. Jeg må innom banken for den tid. Vet du hva, jeg synes det er så sinnssykt kjedelig. Banker? Det der var sinnssykt digg å ha sola som reflekteres i speilet. Du griner jo allerede nok på den nattinga, liksom. Grunnen til det skal i banken, da. Jeg har fortsatt et par sånne lapper som dette her. De er ugyldige nå, liksom, men du kan jo sette dem inn i banken. Og jeg har utsatt og utsatt og utsatt. Og nå er det snart et år siden de der sluttet å virke. Jeg skal få satt dem inn i banken i dag. Bare bli ferdig med det. Og nå som jeg har vært syk, så har jeg også fått veldig mye breakouts på haka og noe i panna. Samtidig som jeg har hatt munnsår. Ja, huden min er tørr, og håret mitt har bare stått til alle kanter og vært fett og drit. Og vippene mine har brekt. Føler jeg meg fresh nå? Nei. Men jeg er nødt til å komme til byen nå, for at nå begynner jeg å få sinnssykt dårlig tid. Fortell meg noe nytt. Jeg har alltid dårlig tid. Først må jeg skifte, for jeg skal ikke gå i denne her. Åh. Jeg har ikke hatt på meg noe annet enn push. I 3 uker. Dette blir vanskelig. Her var klærne på. Jeg hadde endelig kommet hjem fra byen. Det var kjempekoselig å se Stine igjen. Jeg hadde ikke sett henne nå på måned, kanskje. I begynnelsen av februar så ble jeg syk. Og jeg mener ikke bare sånn litt småforkjøla. Jeg mener sånn, du legger deg ned i senga, du blir der. Det var da forkjølelse, feber, alt sammen bare smalt over meg på en gang. Og det satt i 2 uker. 2 fuckings uker som jeg lå i senga. Første dagen oppe av senga var tung da, for å si det sånn. Så jeg er ganske sikker på at jeg har mest sannsynlig nå lagt på meg 5-6 kilo kanskje på bare 3 uker. Det kommer til å ta meg sånn rundt regnet et halvt år å trene bort. Det blir gøy. Så overtro noe positivt i stedet for da. På onsdag hadde jeg operasjonen, og på lørdag så kom det plutselig blomster på døra hit. Og jeg var sånn, hæ? Og så hadde mamma sendt meg blomster. Og det var så sinnssykt koselig. Og så begynte jeg å grine, og så uff. Se, så sinnssykt fine da. Altså, jeg bare elsker de fargene her. Det er farger jeg ikke har fra før, nå har jo egentlig mer eller mindre alle orkideene mine av blomstret. Den der, den er hvit rundt hele, og så lilla i midten, sånn som de der faktisk. Og så er det den der som er helt hvit, og så er det den der som da er blå. Den er helt fantastisk fin. Men seriøst, se så utrolig nydelig. Og så fikk jeg et kjempefint kort som fulgte med, og det bare, ja, det fikk meg til å grine bare enda mer. Vet du hva? Jeg er egentlig ganske dum. Jeg har gått nå med høye hæler. Eller, høye hæler. Det er litt hæl på skoene. Vet du, jeg har så vondt i føttene at jeg er sånn der, Jeg skal ikke bruke dem resten av dagen på å si det sånn. Jo, jeg må jo. I andre skoene har jeg ødelagt fader. Jeg har endelig funnet tilbake til Polarbrød igjen. Min store kjærlighet. Jeg må se resten jeg gikk på ungdomsskolen. Jeg spiste dette her hele tiden. Og plutselig sluttet jeg å spise det, og så har jeg bare glemt det. Jeg fikk også kjøpt et par ting, men det kan jeg også vise senere i videoen i stedet for. Jeg tror bare at jeg burde vise den ene tingen nå som det er lyst ute, fordi at man må få fram fargen. Det er jævlig viktig. For jeg har allerede 2 anhengelser her, men se på denne her da! Altså, den er gul, som en sånn påskegul, og jeg har akkurat, ja, et par måneder siden, så kastet jeg med veldig tungt hjerte. En genser som var akkurat samme farge som denne her, fordi at den bare var sånn stiv og vasket for mange ganger. Den var ikke noe fin lenger, liksom. Men den her! Åh, se på den! Liksom, det er sånn det. Åh, jeg elsker den allerede, så jeg var sånn der, den her må jeg ha. Det er ikke snakk om noe annet, liksom. Jeg er nødt til å ha den. Klokka er 2. Og jeg mener på Elkjøp også. Jeg hater å ta valg! Altså, det er noe av det verste jeg vet. Det er å ta valg. Åh, den er så liten low, det var egentlig litt deilig. Jeg har egentlig veldig lyst på kaffe. Men jeg skal jo ut døra. Så får jeg ikke tatt kaffe!
Vet du hva? Jeg kom frem til et kompromiss. Det var sånn, kaffe eller sjokomelk? Sjokomelk. Jeg liker faktisk bedre sjokomelk uansett, så det går fint. Det er som er så teit, jeg liker egentlig ikke kaffe. Jeg drikker aldri svart kaffe. Æsj, nei. Jeg har prøvd så sinnssykt mange ganger å drikke svart kaffe. Det går ikke. Men da får jeg finne frem de tingene jeg skal ha med meg. For jeg skal nå reise til mormor, og så skal jeg da til frisøren etter det igjen. Sånn, da er jeg fremme hos frisøren. Klokka er 16.32. Jeg har ikke time på klokka er kvart på. Men jeg tenker at det kan gå inn uansett. Vet du hva? Jeg kjenner allerede nå. Ja, jeg kan skru av motoren egentlig. Åh, så ding. Jeg kjenner at det er så mye bedre å reise til frisør i Hønefoss, der jeg faktisk bor, i stedet for å reise helt inn til Oslo. Det er jo bare styr og mas og drit. Jeg fant til og med frem da. Det er ikke verst bare det, altså. Jeg har så dårlig retningssans, så det er helt sjukt. Så noen ganger så er jeg faktisk overrasket over at jeg klarer å finne veien hjem igjen, liksom. Det er kanskje ikke så ille, men you get my point. Men uansett, så da går jeg inn, og så ses vi der. Åh, der var jeg tilbake igjen! Kameraet ble litt glemt bort, kan man si. Men håret, det er så mye bedre enn det var nå, altså. Det er nå endelig mye kaldere, og det har også blitt krøllet. Jeg pleier aldri å krølle håret mitt såpass mye, men det var mest av bildene sin skyld. Jeg prøver liksom nå litt i her, det er bare å få ut noe av krøllene, og bare ha litt sånn bølger, det synes jeg er finest. Så vi har sagt at jeg er kjempefornøyd, og frisøren min, hun var bare verdens herligste person. Så etter å ha brukt noen timer der, så kjenner jeg at jeg har ikke spist på flere timer. Så mye timer! Så jeg må få meg noe mat, kjenner jeg. Og så må jeg også få av meg denne genseren. For jeg går ikke med vanlige klær, hvis jeg ikke må. Så, to sekk. Åh, så mye mer behagelig. Vet du hva? Jeg hater å ha på meg sånne der tette, jævlig klær. Det er så mye bedre å bare kaste seg rett inn i sånne der deilig hettegensere, og bare... Altså, vet du hva? Jeg hater! Å ha på meg normale klær, så fort jeg kommer inn døra hjemme, så er det bare å rive av meg de klærne og bare få på meg kosegenser, kosebukser, altså det som er behagelig. Bare gi meg ting som er behagelig. Sånn som denne her, jeg elsker å gå i sånne klær. Åh, det er så deilig. Men da håper jeg du likte videoen og mitt første ordentlige forsøk på en vlogg. Herregud, applaus til meg. Jeg har fast klart å ha noe klipp. Men det er den første gang for alt, og jeg kjenner at jeg fort glemmer bort at jeg skal filme ting. Men jeg lærer. Jeg lærer mens jeg driver på, liksom, så ja. Men da håper jeg at jeg får en fortsatt fin dag. Ha det bra.